Jeg gleder meg ikke over alle de tingene du gir meg. Jeg gleder meg over alle de gangene du viser meg din kjærlighet med ord og tanker. Mitt hjerte kan ikke vinnes med penger. Ja, og det var et dikt av Annie. Det står ikke noe mer om Annie, men det ble skrevet i 2011. Jeg vil nå påstå at dette er ganske, at det er ganske betydelig for, at det er noe fra, om at du gir noe av deg selv. Men bak disse ordene så ser jeg ikke mye ærlighet. Bjarne, når jeg sier mitt hjerte kan ikke vinnes med penger, hva tror du hun egentlig mente med det? Jeg tror det er bare bullshit. Hele greiene. For av det som vi har lært i nyere tid, ditt hjerte kan vinnes med penger. Det synes jeg var veldig reflekterte ord som kom ut av din munn, Bjarne. Og jeg vil tro at du satt dette diktet veldig på spissen. Og mens vi er i poesiens hjørne, Bjarne, så ser jeg... Men vi sitter ikke i et hjørne. Vi sitter midt i rommet. Det er veldig filosofisk sagt av deg, Bjarne. Vi sitter virkelig midt i rommet. Jeg er ikke helt midt, jeg er litt borten fra midten. Og hvis du der, som hører på dette, virkelig reflekterer over din egen tilstand, så kan det hende at du også kan identifisere deg som noe midt i rommet. Jeg ser en overskrift her som virkelig fenger min interesse nå, Bjarne. Det står bare, kjære mamma, og jeg tror vi skal åpne den siden. Dette her er kjære mamma av Lil Rom, eller Lil Rom, Lil Romé. Og dette ble skrevet i 2013 av, som sagt, Lil Romé. Jeg vet at du sitter med en vond følelse inni deg. Men husk, mamma, du vet hvor du finner meg. Jeg vet du sitter og tenker, men vil bare ditt beste. Jeg vil bare vise deg at jeg har blitt en stor gutt. Du skal ikke sitte der og grine for meg og være redd. For jeg vil bare vise deg at jeg kan gjøre noe selv. Så ikke vær redd. Jeg vet hva som er rett og galt. Selv om jeg har gjort mye vonde ting som bare har sviktet, så har jeg forandret meg. Du og jeg har hatt mange krangler som har drevet hverandre gal. Men jeg ville aldri forlatt deg. For jeg vil jo alltid være gullungen din. Husk at jeg er jo glad i deg. Jeg gjør ikke noe dumt. Ville ikke gjort noe som såret deg. Selv om jeg lyver, så er det bare for ditt eget beste. Jeg vet du er glad i meg, og at du er redd for meg. Du må sove og ikke sitte og tenke på meg, og være redd for meg. For jeg har det fint, og jeg gjør ikke noe dumt med livet mitt. Men når du sitter der og griner og er redd og bekymret, så kan jeg kjenne din smart i mitt hjerte. Men mamma, husk, jeg er glad i deg. Ja, hva er ditt første inntrykk av dette her, Bjarne? For meg så virker det som om det er en 10 år gammel gutt som skriver dette, som akkurat har fått husarrest av sin mor for å kaste stein gjennom ruten til naboen som også er læreren hans. For eksempel, vi ser at tema, det oser virkelig at tema handler litt om depresjon da, og
kanskje litt selvrefleksjon. Men når du ser på hvordan måten det har blitt skrevet på, så er det fullt av skrivefeil. De har... Det er derfor jeg tror det er en unge som skriver dette. Så du så smarte på slutten. Jeg tror det skulle vært smerte. Ja, og det er adjektiver som er skrevet med store bokstaver. Verb som er også skrevet med store bokstaver. Og som vi vet, store bokstaver skal jo bare benytte seg i starten av en setning eller ved bruk av egennavn. De har også delt opp ordene ganske her, men jeg merker også en kraftig undertone av, ja, en, hvordan skal man beskrive det uten å såre forfatteren, for det er jo tydelig at han skriver om seg selv da, og sin egen mor, men litt barnslig, litt sånn, ja, veslevoksenaktig, fordi, jeg gjør ikke noe dumt og ikke noe som ville såre deg, og selv om jeg lyver, så er det bare for ditt beste, og er det ikke visst litt sannhet i når man sier at ærlighet varer lengst? Jo, for at når du lyger, så vil det mest sannsynlig komme fram, uansett en gang i tiden. Mm. Så selv om det kanskje er for det beste der og da, så vil det forverre situasjonen. Når sannheten kommer fram. Veldig vise ord, og jeg tok jo meg noen sånne kreative friheter på slutten med å legge til en sånn stemme. Og det er fordi jeg føler, jeg kan liksom se for meg en liten unge som ser opp til moren sin og prøver å rettferdiggjøre alle de dumme valgene han har gjort. For han sier jo det så, selv, så fint at jeg har det fint og jeg gjør ikke noe dumt med livet mitt. Og livet, han har skrevet det feil forresten. Og det får meg til å tro at moren virkelig prøver å hjelpe denne personen til å komme seg ut av en ganske sånn en situasjon som hun vet ikke er til hans eget beste, men at denne personen bare virkelig ja, screw you, I'm my own boss, sånn. Litt sånn en hillbilly norsk, så denne overskriften fenget meg, men skuffet meg skikkelig. Dette her ville jeg gi, hvis jeg hadde vært en norsklærer, så med tanke på grammatikken og oppsetning av diktet og innholdet i seg selv, så tror jeg dette, ja, jeg hadde gitt dette her en toer med rom for potensial. Ja, det var jo potensialet. Ja. Det jeg håpet på at det skulle være en skikkelig kraftig slutt, men den ble liksom, den kom aldri frem da. Og jeg tror kanskje vi skal avslutte med et dikt av Oscar, som han har gitt overskriften Freedom of the Oceans. Og siden han har skrevet det på engelsk, så tror jeg vi sier at han kan dra dit pepango, for dette her er et norsk forum. Og jeg vil ikke la meg... Kanskje Astrid med I dag. Hvor var det du fant den? Der ja, I dag av Astrid. Det... Denne her så jo veldig lovende ut. Tema, det tar vi etterpå. En gang gråt jeg for håp og kjærlighet. I dag gråt jeg fordi jeg savner deg. Det var et veldig kort dikt. Men... Kanskje det kan blandes litt i lag med det forrige diktet. Ja, og så var det norsklæreren min som sa det er bedre med kort og godt enn langt og dårlig. Men i dette tilfellet så synes jeg det var kort og dårlig. Grått. Ja, kort og grått. Veldig bra. Det er nesten rim, vet du. Det er en natt. En gang gråt jeg for håp og kjærlighet, i dag gråt jeg fordi jeg savner deg. Og det kan jo, det er jo tydelig at de refererer til savn, kanskje miste noen i nærheten av seg. Men jeg som leser, for meg som leser så kommer virkelig ikke dette tydelig fram. Jeg ser for meg en person som virkelig anser seg selv som en intellektuell person.
som gjerne litt arrogant på fritiden også. Og som har virkelig har tatt norsklæreren sitt råd litt for langt. Det går vel ikke an å skrive et dikt som kortere enn dette her, Bjarne? Ja, jo, det går, men da blir det egentlig ganske genialt eller ganske dårlig. Ja, og i dette tilfellet så vil jeg nå påstå at det var litt dårlig. Det var meget dårlig. Det er ditt... Den her får ikke to engang. Ikke engang potensial. Nei, hvis jeg hadde vært norsklærer så hadde jeg... Åja, så du gikk tidlig for prøven din, du, ja. Norsklærer Mikalsen ikke fornøyd med det. Nei, det... Jeg har en følelse på at Anders Bjarne hadde greid å skrive bedre enn dette her. Det... Dikt er jo noe som skal vekke din sjel. Og i dagens episode så tror jeg rett og slett... Tror jeg flere sovnet enn vekket. Jeg tror rett og slett at en bit av min sjel fikk... Ja... Ja, jeg tror det egentlig skal forbli usagt. Og de vise ordene til Via Mexico, oversatt til norsk. Jeg leser ikke fordi jeg må. Jeg leser fordi jeg kan. Og med det så sier vi tusen takk.